Hei, jeg trenger flere håndklær. Hei, jeg trenger flere håndklær. Selvfølgelig. Hvor mange vil du ha? Selvfølgelig. Hvor mange vil du ha? 2, vær så snill. 2, vær så snill. Store eller små håndklær? Store eller små håndklær? Store, takk. Store, takk. Når trenger du dem? Når trenger du dem? Nå, hvis det er mulig. Nå, hvis det er mulig. Ja, det er mulig. Rommet ditt er nummer. Ja, det er mulig. Rommet ditt er nummer. Rom 12. Rom 12. Jeg kommer om 10 minutter. Jeg kommer om 10 minutter. Tusen takk, det er veldig snilt. Tusen takk, det er veldig snilt. Ingen problem. Ha en fin dag. Ingen problem. Ha en fin dag. God morgen. Dette er rengjøring. God morgen. Dette er rengjøring. God morgen, hva kan jeg gjøre for deg? God morgen, hva kan jeg gjøre for deg? Kan vi rydde rommet ditt nå? Kan vi rydde rommet ditt nå? Nei, ikke nå, jeg sover fortsatt. Nei, ikke nå, jeg sover fortsatt. Beklager. Når passer det? Beklager. Når passer det? Klokka 11, kanskje. Klokka 11, kanskje. Klokka 11 er bra. Klokka 11 er bra. Takk for at du spurte. Takk for at du spurte. Selvfølgelig. Vi banker på døren. Selvfølgelig. Vi banker på døren. Bra, jeg er ute da. Bra, jeg er ute da. Ha en god hvile. Ha en god hvile. Takk, det trenger jeg. Takk, det trenger jeg. Unnskyld, kan jeg få flere puter? Unnskyld, kan jeg få flere puter? Ja, hvor mange vil du ha? Ja, hvor mange vil du ha? 2 ekstra puter, takk. 2 ekstra puter, takk. Er putene for en voksen? Er putene for en voksen? Ja, for meg. Ja, for meg. Vi har myke og harde puter. Vi har myke og harde puter. Jeg vil ha myke, takk. Jeg vil ha myke, takk. Rommet ditt er nummer 15? Rommet ditt er nummer 15? Nei, nummer 20. Nei, nummer 20. Jeg beklager. Rom 10? 5 minutter? Jeg beklager. Rom 10? 5 minutter? Perfekt, jeg venter. Perfekt, jeg venter. Vi kommer snart. Takk for tålmodigheten. Vi kommer snart. Takk for tålmodigheten. Hei, dette er rom 3. Hei, dette er rom 3. Hei, hva trenger du? Hei, hva trenger du? Jeg har ikke shampoo på rommet. Jeg har ikke shampoo på rommet. Å, beklager det, vi sender det opp. Å, beklager det, vi sender det opp. Og tannkrem hvis mulig. Og tannkrem hvis mulig. Ja, vi har tannkrem. Ja, vi har tannkrem. Takk så mye. Takk så mye. Vi har også CP og kroppsvask. Vi har også CP og kroppsvask. Å, bra. Kan jeg få kroppsvask også? Å, bra. Kan jeg få kroppsvask også? Selvfølgelig. Noe annet? Selvfølgelig. Noe annet? Nei, det er alt. Tusen takk. Nei, det er alt. Tusen takk. Det kommer om 5 minutter. Det kommer om 5 minutter. God ettermiddag, jeg trenger et strykejern. God ettermiddag, jeg trenger et strykejern. God ettermiddag. Et strykejern, ja. God ettermiddag.
Et strykejern, ja. Og et strykefjøl, vær så snill. Og et strykefjøl, vær så snill. Ja, vi har det. Rommet ditt? Ja, vi har det. Rommet ditt? Rom 8. Rom 8. Og ditt navn? Og ditt navn? Jeg heter Per Hansen. Jeg heter Per Hansen. Takk, Per. Det er klart om 10 minutter. Takk, Per. Det er klart om 10 minutter. Bra. Jeg skal på et møte klokka 4. Bra. Jeg skal på et møte klokka 4. Ingen problem. Vi kommer snart. Ingen problem. Vi kommer snart. Veldig bra, takk. Veldig bra, takk. Bare hyggelig, Per. Bare hyggelig, Per. Hei, vi trenger en ekstra seng. Hei, vi trenger en ekstra seng. Hei, for ett barn eller en voksen? Hei, for ett barn eller en voksen? For et lite barn. Hun er 3 år. For et lite barn. Hun er 3 år. Vi har en liten barneseng. Vi har en liten barneseng. Perfekt. Kan dere levere den? Perfekt. Kan dere levere den? Ja, selvfølgelig. Rommet ditt er. Ja, selvfølgelig. Rommet ditt er. Rom 19? Rom 19? Vi kommer om 20 minutter. Vi kommer om 20 minutter. Kan dere komme klokka 6? Kan dere komme klokka 6? Ja, klokka 6 er bra. Ja, klokka 6 er bra. Tusen takk, det hjelper mye. Tusen takk, det hjelper mye. Ingen problem. Ha en god kveld. Ingen problem. Ha en god kveld. Hei, dette er rom 6. Hei, dette er rom 6. Hei, hva kan jeg hjelpe med? Hei, hva kan jeg hjelpe med? Det er ikke toalettpapir på rommet. Det er ikke toalettpapir på rommet. Å, beklager det, vi sender det opp nå. Å, beklager det, vi sender det opp nå. Takk. Kan dere sende 2 ruller? Takk. Kan dere sende 2 ruller? Ja, 2 ruller. Noe annet? Ja, 2 ruller. Noe annet? Papirlommetørklær også, takk. Papirlommetørklær også, takk. Ja, vi har det. Rommet er nummer 6. Ja, vi har det. Rommet er nummer 6. Ja, rom 6, 3. etasje. Ja, rom 6, 3. etasje. Det kommer om 5 minutter. Det kommer om 5 minutter. Veldig bra, takk for hjelpen. Veldig bra, takk for hjelpen. Bare hyggelig. Ha en fin kveld. Bare hyggelig. Ha en fin kveld. Hei, det er kaldt på rommet mitt. Hei, det er kaldt på rommet mitt. Hei, beklager det, hva trenger du? Hei, beklager det, hva trenger du? Kan jeg få et ekstra teppe? Kan jeg få et ekstra teppe? Ja, selvfølgelig, 1 eller 2. Ja, selvfølgelig, 1 eller 2. 2 takk. Det er veldig kaldt. 2 takk. Det er veldig kaldt. Er varmen på rommet på? Er varmen på rommet på? Jeg vet ikke. Hvordan skrur jeg den på? Jeg vet ikke. Hvordan skrur jeg den på? Det er en knapp ved vinduet, bra. Det er en knapp ved vinduet, bra. Og jeg ser det nå. Takk. Og jeg ser det nå. Takk. Bra. Vil du ha teppene likevel? Bra. Vil du ha teppene likevel? Ja, et teppe takk. Ja, et teppe takk. Vi kommer om 5 minutter. God natt. Vi kommer om 5 minutter. God natt. God morgen. Dette er rom 11. God morgen. Dette er rom 11.
God morgen, kan jeg hjelpe deg? God morgen, kan jeg hjelpe deg? Det er ikke kaffekapsel på rommet. Det er ikke kaffekapsel på rommet. Beklager, hvilken kaffe liker du? Beklager, hvilken kaffe liker du? Sterk kaffe, takk. Sterk kaffe, takk. Vi har sterk og mild kaffe. Vi har sterk og mild kaffe. Sterk takk og sukker. Sterk takk og sukker. Melk også? Melk også? Ja, litt melk, takk. Ja, litt melk, takk. Vi bringer det om noen minutter. Vi bringer det om noen minutter. Perfekt. Jeg elsker kaffe om morgenen. Perfekt. Jeg elsker kaffe om morgenen. Vi også. Ha en god dag. Vi også. Ha en god dag. Hei, dette er rom 17. Hei, dette er rom 17. Hei, hva trenger du? Hei, hva trenger du? Kan dere fylle på minibaren? Kan dere fylle på minibaren? Ja, selvfølgelig, hva mangler? Ja, selvfølgelig, hva mangler? Vann og juice, vær så snill. Vann og juice, vær så snill. Stor eller liten flaske vann? Stor eller liten flaske vann? 2 store flasker, takk. 2 store flasker, takk. Og hvilken juice? Appelsin? Og hvilken juice? Appelsin? Ja, appelsinjuice er bra. Ja, appelsinjuice er bra. Vi kommer i ettermiddag klokka 3. Vi kommer i ettermiddag klokka 3. Ja, klokka 3 er perfekt. Ja, klokka 3 er perfekt. Bra. Vi ses da. Bra. Vi ses da. Unnskyld, hårtørkeren virker ikke. Unnskyld, hårtørkeren virker ikke. Åh, det er leit. Er den plugget inn? Åh, det er leit. Er den plugget inn? Ja, den er plugget inn. Ja, den er plugget inn. Vi sender en ny med en gang. Vi sender en ny med en gang. Takk, jeg trenger den nå. Takk, jeg trenger den nå. Vi har en ledig. Rommet ditt? Vi har en ledig. Rommet ditt? Rom 2, andre etasje. Rom 2, andre etasje. Jeg kommer om 2 minutter. Jeg kommer om 2 minutter. 2 minutter, det er veldig raskt. 2 minutter, det er veldig raskt. Vi prøver alltid å hjelpe raskt. Vi prøver alltid å hjelpe raskt. Det er veldig bra service. Takk. Det er veldig bra service. Takk. Takk. Vi ses om 2 minutter. Takk. Vi ses om 2 minutter. Her, kan jeg snakke med resepsjonen? Her, kan jeg snakke med resepsjonen? Hei, du snakker med resepsjonen nå? Hei, du snakker med resepsjonen nå? Kan jeg sjekke ut klokka 2? Kan jeg sjekke ut klokka 2? Normalt er det klokka 11. Normalt er det klokka 11. Jeg vet det. Er det mulig? Jeg vet det. Er det mulig? La meg sjekke. Rommet ditt er… La meg sjekke. Rommet ditt er… Rom 14. Rom 14. Et øyeblikk. Ja, klokka 2 er bra. Et øyeblikk. Ja, klokka 2 er bra. Fantastisk. Tusen takk. Fantastisk. Tusen takk. Det koster litt ekstra, er det greit? Det koster litt ekstra, er det greit? Ja, det er greit. Ikke noe problem. Ja, det er greit. Ikke noe problem. Bra. Ha en god siste dag. Bra. Ha en god siste dag. God kveld. Kan jeg be om en vekking? God kveld. Kan jeg be om en vekking? God kveld.
Ja, selvfølgelig. God kveld? Ja, selvfølgelig. Klokka 36, takk. Klokka 36, takk. Klokka 6:30 om morgenen? Klokka 6:30 om morgenen? Ja, om morgenen. Jeg tar et fly. Ja, om morgenen. Jeg tar et fly. Rommet ditt, vær så snill? Rommet ditt, vær så snill? Rom 9. Rom 9. Og ditt navn? Og ditt navn? Jeg heter Erik Olsen. Jeg heter Erik Olsen. Takk, Erik. Vi ringer klokka 6:30. Takk, Erik. Vi ringer klokka 6:30. Tusen takk. Kan du si det igjen? Tusen takk. Kan du si det igjen? Vi ringer rom 9 klokka 6:30. God natt. Vi ringer rom 9 klokka 6:30. God natt. Hei, jeg trenger hjelp med en gang. Hei, jeg trenger hjelp med en gang. Hei, hva har skjedd? Hei, hva har skjedd? Jeg sølt vann på gulvet. Jeg sølt vann på gulvet. Å nei, er du ok? Å nei, er du ok? Ja, jeg er bra. Men gulvet er vått. Ja, jeg er bra. Men gulvet er vått. Vi sender håndklær med en gang. Vi sender håndklær med en gang. Takk. Jeg trenger mange håndklær. Takk. Jeg trenger mange håndklær. Vi har store gullhåndklær. Vi har store gullhåndklær. Perfekt. Og kanskje en mopp? Perfekt. Og kanskje en mopp? Ja, vi tar med alt. Rommet ditt? Ja, vi tar med alt. Rommet ditt? Rom 17. 4. etasje. Rom 17. 4. etasje. Vi kommer nå. 3 minutter. Vi kommer nå. 3 minutter. God morgen. Jeg skal sjekke ut nå. God morgen. Jeg skal sjekke ut nå. God morgen. Rommet ditt, vær så snill. God morgen. Rommet ditt, vær så snill. Rom 21. Jeg heter Lars Berg. Rom 21. Jeg heter Lars Berg. Takk, Lars. Hadde du en god opphold? Takk, Lars. Hadde du en god opphold? Ja, veldig bra. Hotellet er flott. Ja, veldig bra. Hotellet er flott. Vi er glad for det. Vi er glad for det. Personalet er veldig hyggelig. Personalet er veldig hyggelig. Tusen takk. Det betyr mye for oss. Tusen takk. Det betyr mye for oss. Og rommet var rent og komfortabelt. Og rommet var rent og komfortabelt. Flatt. Vil du komme tilbake? Flatt. Vil du komme tilbake? Vi ses neste år, Lars. Ha en god reise. Vi ses neste år, Lars. Ha en god reise.